Oh yeah. Ew. Oh. Jeg hadde blitt avsluttet forrige episode med å si shabba labba balais. Eller shabba... Shabba... Oh, sorry. Labba dab. Shabba labba dab. Labba dab. Oi, kanskje... Chair was pressed up into the corner with no escape. Oh, it was not sure what to do. While I was trying to headbutt it. Oh, it has given up its life. It is now stuck in the fence. Oh, it's breaking through the fence. Oh! Whoa. A daring escape indeed. Such... It was clipping into the fourth dimension. Such is the life in Night Springs. Hva? The darkness. Åja. Tucking out my clothes. Hey, du. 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 What happened during the fall? What? Åja. Oh, var det noen? Nei, det var vel en skrolltrapp. Der ja. Å oh, nei, krok og traktor! No! No. Bruh! Ah! Fuck. Fant en rygg på dem, ja, smart. Smuldrer han opp? Ja. For alt det der gikk mye bedre enn... Forventa. Ja. Ja. Here's this fucker to break my combo. Hva da? Hallo. Pevned. Pevned. Sikkert noe morsomt borte her. Mhm. Enda mer ammo. Men jeg fant jo at det var en del sånn manuscript pages som kunne mulig å finne i, på maksvanskelighetsgrad, faktisk. Ja. Jeg ser på meg noe bakom der, at du, at du skulle ha prøvd å få den til å krasje der. Ja, jeg fikk litt den følelsen her, faktisk. Det ser veldig breakable ut. Mm. God damn it. Termo sikkert. Skjer det noe om du får det, får til å skje eller noe på siden her? Nei. Det ser ikke ut som noe annet gjør da. Nei, men det, du ser at den er annerledes enn resten her. Gjør det så. Prøv med Hogwarts kula. Her nå. Tror nok du må bruke den der, ja. Mahinen. Mahinen. Dumt. Åja, det er masse av meg. Det er sikkert meningen at du skal slite som faen, men. Kanskje. Jeg er nå, det føltes ut som om det der bare gikk mye bedre enn det burde ha gått. Ja. Ja, for det var litt sånn, djinn, når den kom liksom ned fra der og så var den, oh no. Nei, I'll take it. Yeah. I'll also take this. Da tror jeg ikke det var en termos bak her. Ja, kanskje ikke. Åh! Oh. Maybe not. Do-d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 o-
Jeg får kjøre litt bil da. Litt choppy, ja. Ja, den cutscene der var ganske choppy. Hvor er det gru i da? Today, I would meet the kidnapper, and he would give me Alice. I wouldn't give him any other choice. A drowning man would clutch at a straw. Det var egentlig litt fint å få Bright daylight again.
Yeah. Jump down just to check. You actually did it. Today, ja, her skulle du spørre syrene sammen igjen. Beautiful. Faktisk, skikkelig fint. Nei, jeg må komme opp på et fjell nå, den høsten her. I hvert fall nå har jeg fått se bildene fra turen til Petter og Tine. Jaha. Det var sånn, oh my god, Jerkin er så fint at this point. Også litt rough. Det er ganske kalt. Og på en tid her, ja. Blæset og regnet og næster. Men det er fint. Ja, men altså sånn, hvis det er sånn her høst, så er det fint. Mm. Og det har jo vært fint og varmt i Trondheim nå i det siste, i slutten av desember. Nei, desember, september. Jeg gikk i tur med morsan en dag, og da var det 15 grader. Og sånn fønvind. Så det var... Jeg burde ha tatt med biler, eller? Skal du nedover? Kanskje du skal nedover? Ja, om spillet i det hele tatt lot deg få kjøre. Jeg vet ikke om du gjorde det. Jeg vet ikke. Prøv så å hoppe ned og dø, da. Så ser du etter. Jeg synes det er virkelig litt rart å føre å springe her, egentlig. Eller hva er det der? Jeg har ingenting sikkert. Eller hva du enn gjør. Hva er det du sa? Litt sikker på om du driver å springe, det er bare sånn. Jeg har ikke følelsen at det går an å hoppe inn i bilen igjen, så da tror jeg bare, ups. Gokkers. Gokkers? Gokkers. Det gjør det, kanskje. Se der. Åh. Jo, det gjør det, ok. Men hva er det som er oppover, da? Opp her? Eller er det nedover? I'm a writer, not a driver. Clearly. Oh. Okay. Nei, men da vet vi det. Ja. Jeg faktisk lagt inn en dialog på. Ja. Monolog heter det. Pytsam. Driving like a madman, I'm a crazy dude. Driving like a dude, that is crazy, yeah. Åh, det var jo faktisk i bilen. Lol. Lol. Jeg håper han død for ingenting. Bom. Bom, bada, bom, bom. Den her var litt kul, da. Den var bare en veldig stupid lyd, men... Hey, ho, let's go. Det er noe oppi det. Hmm? Nei. Høres ut som en liten radiobil. Mm. Og skjelt ut som en liten radiobil. Det gjør det. Cute. Oh, wow, den lyden, ass. Den gjør det for meg. It's doing it for me. Det er rart hva som skiller funnet beina av det, altså. Den der jævla motorlyden der, det var drittlig. Hello, radio. Yeah.
Good morning, Alabama. Pretty much. Such a driver. Død du? Hæ? Død du? Nei. Skal du over det? Nei. Nei, jeg tror jeg falt ut litt regn. Åh? What? Dessverre. Er det sånn nå, eller? Jeg tror. What? Svarte jeg deg på noe? Nei, jeg vet ikke. Men jeg hadde ikke noen fornemmelse av at du hadde forsvunnet fra verden med. Nei, ok. Jeg er fryktelig sliten og sånn i dag også. Har ikke hatt dupp da, vet du, så da henger jeg litt rann etter. Ja, det kan jeg ikke drive å spille så veldig mye mer da, sikkert. Ja, bare duppe av litt. Men kom du her videre, altså? Ja, det var ikke noe som har gått galt, tror jeg. Nei. Han har tatt det noe galt med biler da, han kjører ut i rett vei. Og den kjører ut fremover? Nei, det var jeg som en tøyt. Åja. Hvem faen er mitt? Det var jo ganske dikka om å sjekke om det. Gotcha. Gotcha me. You gotcha me. My clever scheme lured him. Her har vi vært før, ja. Neida. Jo. No. Sikker? Yes. KBF FM. Det er så veldig koselig ut inn. Kunne egentlig bodde der. Romantisk radio vært. Mens nå skal det dette kjøres. Er det dit du skal? Er ikke det hotellet? Ikke igjen. Nei, det er der coal mine er, selvfølgelig. Oh, it's a coal mine. Hva som ser hva som får å gjøre. Det er det her, kan du? Sagbruk? Jeg vet ikke hva dette er. Det er ikke drifter, da. Eller en sånn sag, kanskje, sånn. Træsagmølleproduksjonsplass. Smiling on the rider on the ferry had been a disappointment. His boss had made Wake out to be something special, but Mod hadn't been impressed. He'd gotten a good look.
er nå. Var det han som er kidnappet? Kanskje. I was early. I was supposed to meet the kidnapper at noon in the main building. The coal mine was quiet. It was a museum now. God damn. Bra jobba. This is your parking. Ja, faen, sin parker. Right Falls Coal Mine. Da var det her. Der, ser du det her? Mhm. Der var noe din bok. Ja. Hvor lenge har vi tatt opp nå? Jeg vet ikke. Du vet ikke. Står opp med den røde prikken. 16 min. 16 min? Ja, da pusher vi litt. Ja. Men hva er klokka? Den klokka her. Halv 11 snart. Ja. Skal godt runde av snart da. Ja. Du. Kult at det er jo i praksis et museum. Det har blitt dette plassen her. Sånn in-game. Ja. Du kan se på et museum med masse ting å lese. Det er kult egentlig. Så har han jo tre plagg på seg. What the fuck? Ja, det er bare sånn som skjer. Skal vi ta episoden her? Ja, jeg tror det. Det begynner å bli litt sånn spennende. Så. Ja. Så tar vi den til. Ja, vi må nesten gjøre det da, føler jeg. Ja, ja, ja. Så, ok, det gjør det. Det begynner jo å bli dags for oss å ta kvelden da, men ja. Ja, vi pusher på videre. Ja. Sjekk hvordan det går. Ha det!